My Little Pony. Cutie Mark Magic Ponies har alltid lyst på flere venner. Vennskapsappen gjør det enda morsommere å leke med dem. Pinkie Pie er alltid på farten. På den fjernstyrte skuteren har hun det utrolig gøy. Hun holder full fart og snurrer rundt når du trykker på fjernkontrollen med den søte sommerfuglen. Nye Pinkie Pie RC Scooter.